Right. Kryptozoologi. Zoologi er jo læren om dyr, og det er det jeg vanligvis uttaler meg om. Der er jeg en viss oversikt over hva som finnes der ute i dyreriket. Men så er det en del dyr som vi da ikke har den fulle og hele oversikten over, og dette faller da under begrepet kryptozoologi. Rent historisk så har det faget beveget seg fra en situasjon der man i bunn og grunn trodde at alt man hadde hørt om der ute fantes et eller annet sted, til en situasjon i dag hvor man i bunn og grunn mener at man har sånn relativ kontroll på hva som finnes, i alle fall hva som kan finnes. De aller mest kjente eksemplene på kryptozoologiske skapninger, det er sånn som dere ser her. Dette skal være den avskyelige snømann, og dette er kanskje et av de mest typiske trekkene ved kryptozoologi. Man har et bevis bestående av et bilde, som gjerne er i svart-hvitt, og som er tatt et eller annet sted hvor det enten er snø, eller ikke er noe ordentlig vegetasjon, eller noe, sånn at det er litt vanskelig å avgjøre hvor stort dyret på bildet er. I tillegg så er kryptozoologer notorisk dårlige fotografer. Det er vel ingen kryptozoolog som noensinne har tatt et skarpt bilde. Så er det interessante spørsmålet. Hva er det vi ser der? Hvis vi antar at dette bildet, som da skal være en avskyelig snømann, er tatt i Tibet, så har vi en rekke muligheter. Det kan være den avskyelige snømann. Det kan være en tibetaner som har på seg den tjukke jakkpelsjakka si og rusler opp i bakken. Eller det kan for eksempel være en makakk som er ute og går. Det finnes jo sånne dyr oppe i lia der også. Det korrekte svaret er at vi aner ikke hva dette er. Kryptozoologien er studiet av dyr vi ikke er sikre på om finnes. Det trenger ikke være dyr som er ukjente, sånn som den avskyelige snømann. Det kan godt være kjente dyr også. Dyr som vi vet for eksempel har eksistert, og som noen mener fortsatt eksisterer, herunder dinosaurer, plesiosaurer, flyvøgler, som folk stadig møter. Dyr som er på et gærent sted, for eksempel disse svære kattene som ryktes at løper rundt nedi, eller borti England og spiser buskap. Eller selvfølgelig, sånn som den avskyelige snømann, dyr som vi ikke vet noe om i det hele tatt. Før jeg setter i gang, så skal jeg fortelle en vitenskapelig moralhistorie. Da jeg var relativt ung student, så studerte jeg zoologi under gamle Bengt Kristiansen, som nå er død. Bengt Kristiansen var en av disse gamle, magre zoologene som tilsynelatende så ut som han brukte hele livet sitt på å løpe rundt i lia og finne eller oppdage eller kartlegge dyr, og derfor aldri fikk tid til å sette seg ned og spise. Og så liksom og så røkte han sigar, stor sigarillo. Og han fortalte det at da han var en relativt ung zoolog, så hadde han sittet på kontoret sitt på Blindern, og så hadde han fått en oppringning fra en bonde. Denne bonden ringte og presenterte seg, og sa han gjerne han ville snakke med en zoolog som visste mye om dyr. Han visste om mange forskjellige dyr. Jo, den telefonen hadde gått noen runder på huset her, og endelig antos Bengt Kristiansen. Han sa, jo, jeg vet en del om dyr. Jeg tror jeg vet hva som finnes her ute av dyrriket. Og etter litt om og men så kom da bonden med budskapet sitt, og det var tydelig at han var ikke helt komfortabel med å si det her. Han sier at jeg trenger en zoolog fordi jeg har en nøkk i kjernet mitt. Du har hva? Sa Bengt Kristiansen. Jeg har nøkk i kjernet mitt. Jeg har et kjern som ligger oppe i skogkanten, og der er det en nøkk. Oi, sier Bengt Kristiansen. Det finnes ikke noen nøkken. Nei, jeg vet, jeg sier bonden, jeg vet ikke finnes nøkken, men det hindrer ikke at jeg har en nøkk i kjernet mitt. Kan du komme og se på den? Kristian, ja, nei. Lurte på om denne bonden her var skrudd sammen, men han hørte så veldig rasjonell ut, denne bonden. Altså, han pratet fornuftig for seg, og han startet jo med å unnskylde seg med at her kommer jeg og prater tull, men altså, jeg har et problem, jeg har et nøkk i kjernet mitt, og det skulle ikke være noen nøkk i kjernet mitt. Det skal ikke være en nøkk i kjernen. Nei, Bengt Kristiansen var jo for så vidt enig i dette, så til slutt så ble han enig med bonden at jo, han skulle komme oppover. Og dro oppover, og dette var en fin vårdag. Det var sånn i børjan av mai, og han kom til bonden, han fikk kaffe, han fikk nok en liten påtår, og de satt nå og pratet, så bonden sa at han kommer på natta. Er det han kommer? Kommer ikke på dagen, kommer på natta. Og sånn i kvellingen, når det begynte å mørkne, dere kan tenke dere også, det er litt ute på landet i tidlig mai, når det begynner å mørkne, da blir det veldig mørkt. Og selv om det begynner å bli litt sånn lange lyse sommernetter, så er det ikke så fryktelig mye lys å se, og det er litt kaldt og greier, og de kledde godt på seg, de krøyp opp i skaven, og jeg kan tenke det var en sånn sted hvor det var en litt flat skav, og så var det et kjern, og så var det liksom kant til, og så var det bakke ned, så de lå liksom opp på kanten av den bakken, og så kikket de bort på kjernet. Og det var helt stille, og det var helt mørkt. Mens de lå der, og
Bengt Kristiansen lurte på om han hadde blitt skammelig lurt. Han sa det flup, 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 bort i kjernet. Og så sa det flup, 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 flup. Flup, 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 flup. Blum, blum. Og så var det noe som brøyt vannflata. Noe svært som brøyt vannflata. Noe et eller annet uformelig kom tytende opp sånn. Midt ut på dette lille kjernet, en eller annen plass. Og det kom opp, og det sa, og så vlopp, så sank det ned igjen. Der og da fortalte Bengt Kristiansen dette, han fortalte det litt sent på kvelden på et zoologikurs, og vi hadde alle sammen forsynt oss litt av labbspriten, og det er mulig at han la litt mer i historien enn det som egentlig var, men der og da, fortalte han, så var det som om hele verden forsvant under føttene hans. Han var zoolog, han hadde gått en grundig zoologisk skole, han visste godt hva som fantes der ute, og så kommer det en nøkk opp av kjernet. Det er sånn, hele grunnen forsvinner. Vi vet ingenting! Tenk om alt jeg vet er feil! Så tok det jo ikke så veldig lang tid, så samlet han seg igjen, og så fant han ut hva det faktisk var. Det som var at det var en kjern hvor det blåste ut kvist og vas og blader og alt mulig sånt nå. Og så lå det der og gjæra på vinterstid, og når isen gikk sånn i børjan av mai på dette kjernet, så begynte den gjæringen å komme ordentlig godt i gang, og så samlet det seg gassbobler under alt dette kvist og kvas og røttene bladene og alt det der, og så løftet opp hele greia fra bånd opp i dagen, og så slapp det av litt sånn drittluktgass, og så sank det ned igjen. Og det er klart, dette er jo, det er nok mer enn godt nok for de aller, aller, aller fleste. Interessant nok så har vi en rekke historier om sjøormer i norske sjøer, og alle de historiene ser ut til å ha dukket opp sånn på 1700-tallet en gang. Og det morsomme med det er at det er samtidig som man begynte med sagbruk i Norge, og samtidig som det spredde seg store mengder sagflis på bånden av norske sjøer. Da vil vi se. Kryptozoologien består av dyr som er identifisert feil, rapporter som er gærne, forvrengninger. Det er ikke så innmari lett å se hva som er der når man er redd, og det er mørkt, og det skjer mye rart rundt den. Ønsketenkning naturligvis. Mytologi, legg merke til at bonden automatisk tolker den der kvisthaugen sin som en nøkk, og ikke som et eller annet annet sted. Han er selvfølgelig innflytt av hva som finnes i vår mytologi for å forklare vår verden rundt oss. Det er bevisste forfalsninger, det er det ganske mye av i kryptozoologien. Inkompetanse, godtroenhet, forutinntatthet, og så videre. Og så er det stort sett en kjerne av sannhet, og den kjerne av sannhet er ofte vel så spennende som idiotforklaringene som gjerne følger med. Man kan ikke snakke om kryptozoologi uten å snakke om dette stedet her. Her har jeg vært. Det er et veldig fint sted. Det er en svær, kald sjø, nesten uten liv. Vanligvis er det sånn at når du har sjøer i jordbruksområdet som dette her, så renner det ting ut i sjøen, og så er det masse næring i sjøen, og så kryr av fisk og greier. Men ikke her. Dette er en av de få sjøene i det skotske høyland, hvor det rett og slett ikke er liv, og derved heller ingen svære dyr. Det er noen fisk på den sizen der, men utover det så finnes det ikke noe særlig. Og det er Loch Ness. Og i Loch Ness så bor det jo som kjent en sjøorm. Det har vært mye rare beviser for denne sjøormen, tatt mye bilder. Her har vi et av de mer kjente. Hvis vi ser på det bildet, så ser vi at den har, det er et eller annet som en kant på en måte som stikker opp, og dette er en av de klassiske sjøormbevisene. Heldigvis så finnes negativen, og da ser man at dette faktisk er bildet av en bikkje som drar en pinne. Det var ingen historie om sjøorm i Loch Ness i gamle dager. Alle skotske sjøer nesten har sin sjøormhistorie, litt liksom Seljordvatnet her hjemme i Norge, men ikke Loch Ness. Det var først på 1800-tallet da man begynte å finne fossiler av forhistoriske dyr med litt størrelse på, at historien om sjøormen virkelig kom til Loch Ness, og da lignet den naturligvis på dette her, som er en av disse plesiosaurene. Dette er kanskje det mest kjente bildet. Dette er det såkalte surgeon's photo. Der var det en kirurg som laget en liten ubåt med en sjøormhals på, som seilet rundt og tok bildet av den. Dette er det helt sikkert sett i bøker, alle sammen. Og det bildet her har også vært kanskje det vanskeligste bildet å finne noen fornuftig forklaring på, for det ser kanskje litt ut som en hånd, men det er ikke en hånd. Og så er bølgene for svære til at det kan være noe som er tatt inn i en liten vik. Dette er en dobbelteksponering. Det er noen som har tatt bildet av den lille ubåten i en lunvik, og så har de tatt et bilde ut på sjøen etterpå. Heldigvis finnes negativ igjen, og kan avsløre hva det er som har foregått. Men naturligvis, når folk ser sånn, så er det jo da
plesiosaurer. Og dette har å gjøre med det jeg sa i stad med mytologien. I dag så er, hvis du snakker med små barn og sånn, så er drager og troll og sånn er ikke så fryktelig spennende. Det endrer seg kanskje litt etter den trollfilmen som kommer nå. Men det er dinosaurer og den slags type ting som river litt hos de søte små. Og ikke helt overraskende så er det da altså den slags type ting som brukes som forklaring på en del av disse mystiske vesene. I Loch Ness så har man gjort ganske mye undersøkelser, for nettopp fordi myten er så seiglivet. Her har vi kanskje det mest kjente oppsettet som er. Der ser dere en båt som har med et strobelyskamera, og så er det en lyskilde på bunnen, og dette er sånn det var ment å skulle fungere. Her skulle altså komme svømmende sjøer forbi og bli tatt bilde av. Og dette fungerte helt utmerket, hvis det ikke hadde vært for at vinden dro den der båten inn mot land, sånn at hele den riggen med kameraet lå og rullet rundt på bunnen. Og da var det jo selvfølgelig bevegelse, og da bildet flasha i store mengder, og det kom ut en ras med bilder, hvor ingen viste noe fornuftig. Det vil si, dette, denne kjente luffen av en plesiosaur, den ble tatt bilde av. Dette bildet har dere helt sikkert sett før. Ja, det er litt dårlig på skjermen her. Egentlig er det en stor, fin luffe som er bortover sånn. Nå viser det seg at dette bildet er litt tolket. Originalfoto ser sånn ut. Det vil si det er ikke originalfoto, dette er NASAs tolkning. Det ser her rett og slett ingen verdens ting. Her har dere selve originalbildet. Her har dere et par andre bilder. Sånn ser bildene ut. Det er bare graut. Her har vi et kjent bilde. Dette må jo være en eller annen fryktelig del, et eller annet fryktelig dyr. Nå har man jo lurt litt på den undersøkelsen, for det kom så veldig mye rare bilder opp, så man har sendt inn noen kameraer etterpå, og lo and behold, det var fryktelig lett å se. Det er en stubbe. Det er mye rare stubber som ligger på bånd av Loch Ness, og når kameraet rullet rundt og så sånne der mudderekte stubber, så fyrte det av, og de fikk opp de flotteste bilder. Så med litt ekstra tolkning ble sendt så mye rart. De første rapportene om en sjøorm fra Loch Ness, det var ikke noe sånn plesiosaur i det hele tatt. Det var en dame på begynnelsen av 1900-tallet som sa at hun hadde sett et dyr som kanskje så ut som en krokodille svømme opp elva mot Loch Ness, og den hadde svære, tunge skjell, og den hadde noe sånn som lange hoggtenner foran. Sannsynligvis så var det en større og større, den er rett og slett stor nok som dere kan se, til å være sjøorm for de aller, aller fleste, og i bunnen rundt et riktig mystisk og fint dyr i seg selv. Men plesiosaur var det altså ikke. Og selvfølgelig det norske Seljordvatnet. Det eksisterer en liten historie der om den gangen ormen faktisk kom til Seljord, og da var det helt likt som historien til Bengt Kristiansen og Nøkken. Da var det noe som viste seg ute på sjøen, og dette her var altså på slutten av 1700-tallet, begynnelsen av 1800-tallet, og da var det noen som rodde ut, og jeg ser for meg han som rodde ut, han skal ha vært innmari tøff i trynet, når det den gangen, hvor man faktisk ikke visste hva som fantes der ute, rodde ut og tok på dette her, og oppdaget at han fikk hånda full av slim og sagflis, og så sank regnet ned igjen og forsvant. Og grunnen til at man rodde ut for å ta på det, var at man var redd for at det var et eller annet dyr som var ute for å ta laksen. Det måtte man jo få en slutt på. Ja, sjøormen er et fint og seiglivet dyr. Det dukker opp mye rart på strendene rundt forbi, sånn som for eksempel denne tømmerstokken, som den har spikket litt på, la oss ta avbildet med. Eller dette dyret her, borte i Amazonas, som har hoppet rundt av en fotograf som var ute for å ta bilder av dyreliv, og så hadde han hørt om at det fantes et sagtakket dyr som var ute og svømte i Amazonas-elva og tok masse bilder, og det han stort sett så, det var den amazoniske elvedelfinen, som er litt rart, sånn grårosa dyr med underlig oppførsel. Og så fikk han aldri tatt bildet av denne sagtakte dyret, trodde han til han kom hjem og forstørret bildene og oppdaget, jo da, der fløy rundt i bakgrunnen. Og så hadde han spurt de lokale indianere, hva er dette her for noe? Jo, da, det er en elvedelfin som har litt sånn sagtaket rygg. Og det han kom til var at sannsynligvis så hadde noen kjørt med båt med båtpropell, og så kjørte over den der elvedelfinen. De er ikke så innmari kjapt, disse elvedelfinene. Mange tror at delfiner er kjempelure, det gjelder ikke alle artene, i hvert fall ikke elvedelfinen. Og så hadde han da fått den der litt stygge ryggen, og det kan jo skje, dette kjenner vi fra sjøkuer og en del andre dyr. Og det ga han ut, og fikk han litt oppmerksomhet på, og så gikk det noen år, og så ble han tydeligvis litt fattig, for da ga han ut dette på nytt, og sa, åh, men jeg har sett monster i Amazonas-elven. Han hadde altså utgitt det før, da som delfin. Her har vi den delfinarten, og det er altså snakk om at båten har kjørt, og så hakket opp den der ryggfinna på den, det klarer seg relativt greit uten. Mange andre steder i verden så finner vi tilsvarende dyr. Her har vi fra Afrika, hvor Mokele Mbebe, hvis nok skal rusle rundt, og der har man automatisk tolket som at et stort grått dyr, som urbefolkningen beskriver, det må være en langhalsdinosaur. Hva annet kan vel være et stort grått dyr som rusler rundt i området der?
Og de er helt sikre på at de har sett den, disse lokalbefolkningen. De ljuger ikke, det er ikke noe tull. Og så har de da en litt sånn foretak som oppdagelsesreisende. Han har vist dem denne tegningen han har laget selv. Og spiller, er det sånn den ser ut? Ja! Det er sånn den ser ut, akkurat sånn ser den ut, sier disse folkene. De kan til og med vise han sporet, se på dette mystiske tretåde sporet her. Svær sporet, ikke noe tvil om at dette er dyr som faktisk har gått der. Og hva slags dyr finnes i det hele tatt med tre tær som setter sånne fotspor? Eksisterer det sånne dyr? Nei, det gjør det jo. Det er da nesehornet. Så jeg rusler ut, og hvis vi viser dem et bilde av et nesehorn, så sier lokalfolken, ja, det er sånn den ser ut, det er helt riktig. De har altså ikke noe særlig forhold til tegninger og former. Altså, det er ikke alle folkeslag som driver med tegning, det er ikke alle som automatisk kan tolke en tegning og se hva en tegning forestiller. Kanskje har de sagt at fargen var riktig på den der langhalstegningen jeg viste dere i sted. Drager er en av de gamle kjenningene. Det er jo ingen i dag som går rundt og får ramme alvor mener at jo, her flyr rundt drager, men sånn har det ikke alltid vært. Dette her er Bellons lille drage, en tegnet etter en historie som en fortalte om noen slanger som, eller dyr som kom og spiste noen sauer, og så kom det noen fugler og hakka ned. Det er en virkelig underlig historie. Og spør du meg, så kommer det av at han ikke har hatt helt rent mel i posen, som det heter. I gamle dager så hadde de ikke helt oversikt over dette med infeksjoner på korn. Det hendte at det gikk meldrøye i kornet. Meldrøye egner seg artig som sånne store, litt sånn, ser som en sånn kloforma korn nærmest. Altså det blir på en måte mer korn av det, der er navnet meldrøye. Problemet med den er at den er hallucinogen. Dette forklarer en rekke observasjoner av ting fra middelalderen. Helt opp på begynnelsen av 1600-tallet så fant man drager sånn som denne her. Dette her er kardinal Barberinis drage. Den befant seg på Vitenskapsmuseet i Vatikanet. For i våre dager så er det kanskje litt underlig å tenke seg at Vatikanet var en av de store bastionene for fornuftig tenkning i gang i tiden, men det var det altså. Der var det, her skulle sludder avsløres og ordentlige ting vises fram. Og der har vi denne dragen. Den ble funnet i nærheten av Roma, der hvor det var vulkansk aktivitet i nærheten av Roma, hvor de mente at dragen holdt til under jorden og laget masse ild, og så kom de opp. Legg merke til at det ikke er noe skala her, et typisk gjennomgående trekk. Og den hodeskalen, den, særlig underkjeven, den ser mistenkelig kjent ut for en zoolog. Det ser nemlig ut som underkjeven på en gnager. Sannsynligvis er det ikke den der dragen så veldig, veldig stor. Den er forsvunnet nå, men den var altså en drage som var en altså sånn prized possession, som man da sendte videre. Åh, se, jeg har et ordentlig drage. Eller en ordentlig juksedrag, alt ettersom. Linné avslørte en hel drøss med sånne i sin tid. Litt nyere ting. Her har vi andre dyr som da tydeligvis har overlevd fra urtiden. Dette er en flyveøgle, som dere ser, som ble skutt ned av brave nordstatssoldater under den amerikanske borgerkrigen. Det finnes 3-4 sånne bilder med litt forskjellige flyveøgler og litt forskjellige nordstatssoldater. Dette ser ganske overbevisende ut. Enig? Helt til dere tar en liten kikk på de soldatene. Dette er altså, hvis jeg ser på uniformen deres, så er det på slutten av krigen, det er veldig få knapper på begynnelsen av krigen, det er mange knapper, og så ble det færre og færre knapper, og mindre stilige uniformer etter hvert som krigen rullet fram, og på slutten så de sånn ut, og da var de aller fleste ganske slitne. Disse gutta ser overraskende velfødde ut til å være nordstatssoldater fra den perioden. Og når man går litt den flyvøgla nærmere i sømmene, så holder den ikke helt vann anatomisk heller. Så dette er nok et eksempel på et kjekt juksebilde som dere figurerer på internett. Dette er et helt alminnelig dyr. Sånn dyr forventer man å kunne se på dokumentarer fra Afrika, ikke på dokumentarer fra England. Like fullt er det folk som hevder hardnakket at det løper leoparder rundt i England. Og det er også en form for kryptide, et dyr man kanskje tror finnes. Er det leoparder i England? Er det mulig at det er leoparder i England? Det er et spørsmål, det begynner å nærme seg grensen til det som kanskje kan være sannsynlig. Det har blitt tatt en del kjekke bilder. Dette er fra Bodmin Moor, hvor de aller mest seiglivede ryktene er. Der ser dere en stort kattedyr i siluett mot Bodmin Moor. Det er faktisk siluetten av et stort kattedyr, klippet ut i papp for øvrig. De som laget den har avslørt det senere. Spor, naturligvis. Åh, det var veldig dårlig bilde. Det så kult ut på skjermen hjemme. Dette er sporet da etter en kjempekatt fra Bodmin Moor, og jeg vet ikke hvor mange av dere som har noe sånn særlig utdannelse i zoologi. Ser dere helt hva som er hva her? Nei. Her har vi nedkanten på sporet, og der oppe var
Helt der oppe er overkant på sporet. Det er alt for spurt, svært spor til å være en leopard, det er alt for svært spor til å være en løve, og i bunnen av sporet er veldig sånn flatt og fint, og så er det veldig sånne fine kanter, det er noe som man ser og børsta bort. Det er helt åpenbart at dette er ikke et ordentlig spor. Men det har jo blitt funnet en del ting på Bodmin Mall, for eksempel denne hodeskallen, som faktisk er hodeskallen av en leopard. Som ble funnet. Det er funnet en 2-3 sånne. Den har noen rare hakk bakers på hodet der, hvor det ser ut som noen har kakket av litt, og det er det faktisk noen som har. Det er sånn som hodeskallet ser ut når de har vært brukt i sånne pels, eller sånne teppemonteringer med hodeskallet. Dere vet den der samme, same procedure as every year, James, den stilen. Bortsett at der var det tiger, men her er altså en leopardhodeskalle som har vært i pers, og den har helt klart ikke handlet på Bodmin Mall av seg selv, for inni så var det kokongen til en kakelakkeart, som er en tropisk kakelakkeart, som ikke har nubbsjans å klare seg i britisk klima, så den har altså vært planta der, og når man ser på, så er det fullt av bittesmå skjæremerker og sånn, som hodeskaller som har vært flådd er utsatt for. Og det finnes en, som sagt, en 2-3 sånne hodeskaller fra Bodmin Mall. Men det finnes også noe annet. Her har vi... Uff, igjen. Jeg prøvde å klippe ut et still fra en relativt ny film. Den er bare fra i fjor eller forfjor. Hvor noe så et svært kattedyr. Og den filmen har jeg sett nøye på, og det er ikke en bikkje. Det der er et kattedyr. Bikkjer og kattedyr beveger seg på en helt forskjellig måte. Og der er vi så heldige at der har vi et jernbanespor ved siden, så vi kan se hvor svær denne katta er. Og den er ja, cirka 2/3 bredde på et jernbanespor, og da snakker vi om noe sånt nå. Det er ikke huskatt. Det var en drøss av slike rapporter om disse kattedyrene som kom på sen 70-tall, tidlig 80-tall. Og det faller sammen med innføringen av The Dangerous Animal Act i England, hvor det ble forbudt å holde farlige dyr hjemme. Løver og tiger og sånn. Og så begynte man å dra på inspeksjon, og stadig så kom man til folk og sier «Nei, jeg har ikke løv, jeg ser bare tomme bur». Så det er full... Om det ikke er noe svært kattedyr på Bodmin Mall, så er det sannsynlig at det faktisk har vært kattedyr på Bodmin Mall. Og når det først er sagt, en vanlig pusekatt som er litt svær når du møter den i mørket, er i bunn og grunn skummel nok i seg selv. Okapien er kanskje et av de mest kjente eksempler på en kryptide som viser seg å være sann. Livingston, han var ute og gikk i Afrika, og da fikk han høre om at det fantes et stripete dyr i skogen, en slags sånn skogsebra. Og den gangen så var man veldig opptatt av å oppdage dyr, for da fikk man navnet sitt i den kloke store boken, hvor man da får navnet sitt udødeliggjort i form av dyrenavn, for eksempel harts antilope og grevis zebra og alle disse her artene som er oppkalt etter diverse kjente engelske og andre europeiske oppdagelsesreisende. Han fikk aldri tak i noen antilope, og det gikk ganske mange år. Den ble rapportert i 1887. Først i 1901 så dukket den første virkelig okapi-materialet opp. Da var det guvernøren nede i Kongo. Nede i Kongo, som klarte å stoppe en tysk sirkusdirektør som hadde tatt i fange en drøss med pygmeer og skulle vise dem fram på sirkus i Europa. De hadde et litt sånn spesielt menneskesyn en gang, blant annet så var det helt kult å vise fram hester, flodhester og pygmeer på sirkus. Og denne guvernøren, han syntes at dette var noen hakk for drøyd, så han grep inn og så sa nei, du tar ikke med deg pygmeer i bur herifra, det gjør du dog ikke. Så satte han fri disse pygmeene, og disse pygmeene skjønte at han hadde berget livet deres, og var veldig takknemlig og sa: «Du, snille guvernør, for det du har reddet oss, så skal vi vise deg noe som vi vet at den hvite mann gjerne vil se.» Og så kom de tilbake, og så hadde de altså med seg okapi, en skinn og en hodeskalle, og det ble sendt igjen til London, og det ble beskrevet. Og i dag så vet vi at okapin er et virkelig dyr. Ikke en zebra som man kanskje trodde, men en slekting av giraffene, en korthalset jungelgiraff. Aldri vært mange av dem, de lever i tjukk jungel. Aldri vært et dyr som har vært lett å se, veldig få som har sett i min naturlige miljø i levende livet, men det er altså et dyr som eksisterer, selv om det ser riktig snålt ut. Og ganske sent så har man altså funnet svære dyr. Dette haien Megamouth, som ingen hadde noen idé om at eksisterte. Den ble første gang funnet som et ordentlig dyr man kunne ta på, føle på og beskrive i 1976.
nebbval. Man ville jo tro at en val var et dyr som var stort, og som var lett å holde kontroll, at vi hadde oversikt over hvilke valarter som finnes. Nei, det gjør vi ikke. Denne peruanske nebbvalen ble beskrevet, som dere ser, i 1990. For ikke å nevne saolan, en antilopeart, og antiloper, det er i hvert fall, de går på bakken, de er i hvert fall ikke ute i havet, man har ikke den unnskyldningen. Men nei, ikke oppdaget før i 1993, holder til i Vietnam. Der skulle man tro at folk hadde løpt så mye frem og tilbake med gevær, at man hadde fått med seg den litt før. Det hadde man altså ikke. Ei heller kjempemutantjakken fra 1994. Uff, det er jo så mørke de bildene mine. Det er en litt underlig hjorteart med gevir og hoggtenner. Elefanta. Elefanter er vanskelig å overse. Elefanter er ganske store, og så lever de der hvor det er mer eller mindre åpent lende, og hvis det ikke er det fra før, så lager elefanten åpen lende sjæl. Elefanten går og nikker ned trær og eter barken. Resultatet av det er at hadde det ikke vært elefanter, så hadde det vært skog i ganske mye av det som i dag er savanner i Afrika. Vi regner med at vi har to elefantarter, den afrikanske, og så har vi den indiske. Men er det noe en gang så enkelt? Hva er den greia der? Som dere ser, så ligner ikke den på en vanlig elefant. Men det er en elefant. Da man kjempet som hardest mot elfenbenshandelen, så oppdaget man det at elfenben fra Afrika, det kom i to utgaver. Noen som var litt krumme og ganske hvite, og så var det noen som var litt rettere og litt sånn rosafarget i tanna. Og på grunnlag av det så spekulerte man på om det faktisk fantes en elefantart til i Afrika som man ikke hadde oversikt over. Den kaller vi i dag for Loxodonta cyclotis, i motsetning til Loxodonta africana, som er den vanlige elefanten. Og det er altså skogutgaven av elefant. De har ikke flytt og parret seg med hverandre på de siste halv million årene eller et eller annet sånt. Dette her er faktisk to arter. Det er to arter elefant i Afrika. Det er ikke én. Og det er en relativt ny oppdagelse, den kom sånn rundt årtusenskiftet. I tillegg så lurer man på om det finnes en mikroutgave, for det er borte i junglen i Kongo, der hvor okapien kommer fra, så rapporterer disse pygmeene at jo da, det finnes en mikroelefant som de går og jager. Små mikromennesker går og jager små mikroelefanter med bambusspyd. Det er kanskje den mest riske businessen i verden. Da sier man, nimi, nimi, nimi til elefanten, og så kommer den løpende. Elefanter er ganske sure, og så er de smarte dyr og sosiale dyr, de skjønner når noen driver og erter dem. Og så står disse pygmeene rett og slett med en sånn lang påle, og så stikker de her, gjerne på elefanten når den kommer løpende forbi, og når elefanten da tar et skritt til sånn, det er ikke det at han dør av å få en pinne inn her, men da spjæler den pinnen, det er jo bambus må vite, og så har du sånne lange, skarpe bambusfliser i kjøttet, og da går ikke den elefanten videre, og så hopper de på med spyd og stein, og så dreper de til slutt elefanten, og så har de mat for en måned. Men det er mulig at det ikke bare er en, men at det faktisk er tre arter i Afrika, at du har savannelefant, skogelefant, og en mini-skogelefant. Dette vet vi ikke. Dette er altså eksempler på vitenskapelige kryptider, dyr som kanskje finnes. Så har vi Asia, der har vi jo den alminnelige asiatiske elefanten, som dere sikkert har sett på bilder før. Og så har vi de elefantene som går og vaser opp i skråningen opp mot Himalaya, som ser litt annerledes ut. Og spørsmålet er dette samme arten, eller er det en annen art? Ofte så har de Himalaya-elefantene, de har en veldig svær sånn pukkel på huet. Det kan ofte bli en sånn toformet pukkel, som har en rumpe på huet. Veldig underlige greier. Dette finner man som fossilt, og da regner man det som en helt annen slekt, en helt annen type elefantdyr. Kanskje eksisterer det enda en asiatisk elefant. Eller en tredje, det er nemlig en pygme-elefant som løper rundt nede i sørenden av India, som enten er en bitteliten elefant, eller representanten for en nærmest ukjent elefantgruppe, som vi heller ikke har kontroll på. Det største landdyret på land, det er mulig at vi har masse arter av det som vi ikke vet. Vi sier ofte at ja, nei, vi og dyrerik har vi full oversikt over, men det har vi altså ikke. Men la oss snakke om det som de aller fleste snakker om når de snakker om kryptider, og det er de menneskelignende kryptidere. Her representert ved den aller mest usannsynlige og aller teiteste utgaven, nemlig chupacabra. Og chupacabra er litt morsom, for den kjenner vi til når historien om chupacabra oppstod, og hvordan den har vandret. Den startet på 70-tallet nederst i Mellomamerika, og så har historien vandret oppover mot USA, og det er først i USA den har fått den utformingen vi kjenner til i dag. Legg merke til at den har store sånne øyne som er litt sånn skrå og sånn solbrilleaktige, og så suger den tom geiter for blod. Det er der han navnet chupacabra, som betyr geitesuger, rett og slett. Og så har den pigger, og så har den et varierende antall fingre, og så er det, dette er en samblanding av drøsse myter. Jeg regner med at noen kjenner igjen grey aliens her når de ser dette bildet.
Men chupacabra, i motsetning til alle disse andre dyrene, er jo dyr som faktisk har dukket opp i virkeligheten, med hevde man har nakket. For eksempel dette like, som åpenbart er en chupacabra, eller kanskje litt uttørket vaskebjørn. Og dette, som i hvert fall er en chupacabra, eller muligens en litt uttørket katt. Eller denne som drev i land i østkysten av USA. Da var det enten en chupacabra, eller så var det regjeringen som laget skumle genetiske monstre skulle ødelegge den amerikanske sivilisasjonen etter alt sånt noe. De har mye rart for seg. Dette er et vaskebjørnlik som har ligget i fjæra og mistet litt hår, og det ser virkelig rart ut. Jeg hadde også lurt litt hvis jeg fant det like. Men i Norge, hvis noe sånt nå driver i land, så sier folk, ja, uff, det var vel en hårlaus grevling eller noe da. I USA sier de, det er et genmonster! Eller denne fra Sør-Amerika, hvor det var en historie om dette monster hadde kommet krypende ut av en hule og vært kjempeskummelt, og noen gutter hadde kastet stein på det til det døde, og så hadde de kommet og tatt bilder av det. Det er helt riktig at den er død. Resten av historien er åpenbart sprøyt. Dette her er et dovendyr som har ligget og vasket i elva, og det ser virkelig sprøtt ut. Når du ser på ene hånda, så ser du en sånn lar klo, det er en typisk dovendyrklo, og det er åpenbart et pattedyr. Du ser den har en brystvorte, og så har den en oppsvulmet buk, og hodet er i bunnen, den ikke til å ta feil av. Dovendyr er et dyr som er så snort, at det nesten ikke er mulig at det skulle finne sånne dyr i det hele tatt, og når de er hårløse, så ser de i hvert fall ille ut. Dette er jo ofte bundet opp i mytologien. Vi kjenner til mytologiske vesener fra vår egen nærområde. Sjøormer og alt mulig sånt. Og her har vi kartet til Olaus Magnus. Magna Carta. Der har vi sjøormen. Dette er sannsynligvis et ordentlig dyr. Det er sannsynligvis det dyret her. Sillekongen, som er så snort at selv i dag så sier folk, der kommer et monster og tar meg. Men det er altså mye rart i havet. Vi vet mer om månens overflate, enn vi vet om hva som befinner seg i havdypet. Så det er ikke så rart at det dukker opp ting. Og særlig når ting er litt halvråttende, sånn som den ryggraden dere ser her, eller denne, ja, dette er nok en berømt pliosaur, for øvrig. Så det funnet, da jeg var liten på 80-tallet, så snakket jeg om, men man har jo funnet en pliosaur, og det var denne. Halvråttende dyr er litt vanskelig å tolke. Alle sier selvfølgelig, det må ha vært en pliosaur. Sannsynligvis så var dette rett og slett en hai. Eller sånn som denne litt svære brugda som dere ser her. Når dyr blir så store, så er det ikke så rart. Nebbvalen, som jeg har sagt, nettopp ble funnet, så har vi kjempeblekspruter i alle former og variasjoner. Og her ser dere nebbet til en kjempebleksprut. Når blekspruter kommer opp i den sizen der, så er de i bunn rundt mer enn monster nok. Jeg hopper litt fort her. Dette er kanskje et av de mest berømte yeti-fotsporene. Det er et fotspor. Ingen tvil om det. Satt i pen sporesnø. Er det en yeti, eller er det noe annet? De som har forsket litt nøye på det sier at dette er sannsynligvis to fotspor. Noen som har gått den ene veien, noen som har gått den andre veien. Og de som har gått den ene veien har gått barføtt, for det gjør de oppi der når de skal på pilgrimsreise. Og han som har gått den andre veien, han har hatt på seg sandaler. Det andre er det med målestokken. Det er sannsynligvis fotsporet til en ape. Han sier at det er ikke aper i snøen, men det er det altså oppi Himalaya. Men det er klart, når man finner sånne fotspor, så må det jo være den avskyelige snømannen. Som sikkert er et eller annet dyr som har dødd for lenge siden, for eksempel en neandertaler eller en gigantopithecus, som var en slags sånn kjempesvær bambusetende ape som man så for seg i riktig gamle dager. Og det finnes til og med skalpen til et sånt dyr. Hadde man vært litt lur og spurt innfødt hva denne skalpen er som ligger i tempel, så hadde jeg sagt, jo, det er sånn som skalpen til en avskyelig snømann ser ut, men det er ikke en snømannskalp, det er laget av skinnet til en serov for å lage noe som ser sånn ut som vi vet at den skalpen burde se ut. Det har ikke hindret vitenskapsmenn i å hevde at dette her helt sikkert er en virkelig avskyelig snømannskalp. I det hele tatt så er det avskyelige snømenn og deres nære slektinger finnes fra hele verden. Her har vi Sørøst-Asia, her har vi fra Altai oppe i Russland, her har vi Orang Pendek fra Indonesia, her er det noen som har laget en figur, en kompis min, som han som egentlig burde holdt dette foredraget, som kan dette, som har laget, og her har vi det fotografiske beviset. Hva det der skal være, er det egentlig ingen som har skjønt, men det er visst nok beviset på at en sånn finnes. Det hjelper ikke at vitenskapen også er litt sånn tåkete med hva som faktisk finnes og ikke finnes. For et par år siden så ble det funnet en bitte liten hodeskalle borte på Flores. Og da har man ikke kranglet vitenskapsfolk, så fillene fyker om dette er bare et bittelite menneske, eller om det er en annen menneskeart. Og de fleste har vel landet på at dette er en bitteliten utgave av Homo erectus, eller noe nærstående noe, sammenlignet med menneske. Og det morsomme er at det eksisterer i de områdene, så eksisterer det en myte om The Little Black Mother,
som kommer løpende i landsbyen og rapper høns og smågris og kanskje småbarn og spiser i en svær bit. Og hver gang det kommer en eller annen vitenskapelig rapport, særlig de første, om disse her Homo floresiensis, så nevnes denne myten sånn i en bisetning. Her er det altså tungt, alvorlige vitenskapsmenn som sier, ja, det sier ikke rett ut, men det sier det er jo en viss mulighet for at den kanskje finnes henne. Det er veldig uoversiktlig på Flores. Den har vært der så sent som for 13 000 år siden. Kanskje eksisterer den i dag. Det er på en måte kanskje den ultimate kryptiden. Så hjelper det jo selvfølgelig ikke at de folka som bor der i utgangspunktet er bitte, bitte små, og dermed er hele myten utrolig tåkelagt, og vi vet strengt talt ingenting. Sånn at kryptozoologien er et fag der rent tøv og faktisk vitenskapelig forhold går såpass mye over og i hverandre at det er ikke åpenbart hva det er som er tull og hva det er som er virkelig og hvilke kjerner av sannhet som faktisk eksisterer. Takk for meg!